So, good evening, everyone. You can have that there, here, and there. God kveld, alle sammen. It's very good to be among friends. Det godt å være sammen med venner. And I'd like to thank you all for hosting my wife Sarah and myself. Og jeg glad for at dere tar imot kona mi og meg selv. And thanks to MIFF for publishing a Norwegian translation of my book, Letters to My Palestinian Neighbor. Og jeg takker MIFF for at dere har gitt ut boka mi, brevet til mine... det noe annet? Det en mikrofon til? Virker den? Ja, jeg takker for at MIFF har gitt ut boka mi, et brev til mine palestinske venner. And most of all, I want to thank you all for your moral courage in standing together with Israel and the Jewish people. Og jeg takker dere for at dere har et moralsk mot til å stå sammen med Israel og jødefolket. It's not easy, as you all know, to be supporters of Israel in Europe today, and I suspect it's even more difficult in Scandinavia. Det ikke lett å støtte jødene og Israel I dag I Europa, and Scandinavia especially. Og særlig ikke I Skandinavia. And when Sarah and I were planning our trip, we live in Jerusalem. Og når Sarah og jeg planla turen, vi bor I Jerusalem, we didn't know what to expect. Så visste vi ikke hva vi kunne forvente. And it's really wonderful to be in a room full of people who love Israel. Og det veldig flott å være I et rom som fullt av folk som elsker Israel. So I wish I could be speaking to you directly in Norwegian. I've been here now for 24 hours. Jeg skulle likt å snakke til dere på norsk. Jeg har vært her bare I 24 timer. Maybe in 2 or 3 days. Kanskje I 2-3 dager. So what I'd like to speak to you about tonight Og det jeg vil snakke til dere om I kveld, is the Palestinian issue. Det Palestina-saken. And I'd like to examine 2 aspects. Og jeg vil belyse 2 sider ved dette. The first is the situation of Palestinian citizens in the state of Israel. Og først vil jeg snakke om de palestinske borgerne I staten Israel. About 20% of Israel's citizens are Arab, mostly Muslim, but some Christian. Cirka 20% av innbyggerne I Israel arabere, og de fleste muslimer. And that creates a specific challenge that I'd like to speak to you about. Og det gir oss en spesiell utfordring som jeg vil snakke med dere om. And then the second situation, of course, is in the West Bank and Israel's dilemmas in dealing with the occupation. Og den andre jeg vil snakke om det situasjonen på Vestbredden og de dilemmaene som det gir Israel. And I'd like to begin with the situation of Palestinian citizens, Arab citizens of Israel. Jeg vil begynne med de palestinske borgerne I Israel. And this past year has been, in some ways, the best year of relations between Israeli Jews and Arabs. Og det siste året har faktisk vært et av de beste årene I This year. Dette året her har vært det beste året I relasjon mellom jødene og palestinerne. Citizens of Israel. De palestinske borgerne I Israel. And in some ways, the worst year in our history. Og på andre vis har det vært det verste året. Because in Israel, everything is complicated. For I Israel så alt komplisert. During the COVID period, I COVID-perioden, the Arab-Israeli community took an active part in the national effort to keep Israel safe. Så tog den arabiske israelske samfunnet det tog en aktiv del I å bevare Israel trygt. And Arab citizens were particularly well placed to deal
with a health emergency. Og de arabiske borgerne hadde en veldig god utgangspunkt for å ta del i dette. Because Israel's health system is the most integrated between Jews and Arabs in any sector of Israeli Og det society. israelske helsesystemet veldig godt integrert i forhold til de arabiske og jødiske borgerne. 20% of Israeli doctors are Arab. 20% av israelske leger arabere. 30% of Israel's nurses, 30% av sykepleierne and 50% of Israel's pharmacists. og 50% av farmasøytene arabiske. Now, COVID was unique for Israel in the sense that this was our first national emergency that had nothing to do with the Arab-Israeli conflict. Og covid-situasjonen hadde ingenting å gjøre med den konflikten mellom palestinere og jøder. This was a health emergency. Dette var en helseproblem. And so this was our first national emergency where Jews and Arabs were working together. Og dette var den første nasjonale krise som arabere og jøder kunne arbeide sammen om. And there were many moving stories Det var mange rørende historier. about Jews and Arabs working together in the hospitals. Og angående jøder og arabere som jobbet sammen på sykehusene. There was a famous photograph Det var en berømte fotograf that showed a religious Jew and a religious Muslim som viste en religiøs jøde og en religiøs muslim. both of them medics, Begge var doktorer, and they were shown in this photograph praying next to each other. og bildet viste at de ba i sammen. The Jew was wearing a prayer shawl, Og jøden var et bønneskjal, and the Muslim was on the prayer rug. og araberen var på et bønneteppe. And this image went viral in Israel. Og dette bildet gikk viralt, eller det gikk rundt på sosiale medier i Israel. It became one of the symbols of the COVID period. Det ble et av symbolene på covid-perioden. And then, after having this wonderful year of coexistence, Og etter dette året med covid, we had the worst Arab and Jewish violence among Israeli citizens since 1948. så hadde vi altså en stor konflikt, en av de verste konfliktene siden 1945. 48, since the creation of Israel. Ja, siden 1948 så hadde vi en av de største, vanskeligste konfliktene mellom jøder og arabere. And again, I'm speaking of citizens, Arab citizens and Jewish Og vi citizens, snakker stadig om arabiske og jødiske borgere, not the West Bank. ikke Vestbredden. And what caused this violence, Og det som forårsaket denne volden, if you remember last year's events on Al-Aqsa and then in the war in Gaza a year ago, hvis dere husker opprøret som var ved Al-Aqsa-moskeen and the war in Gaza. og krigen i Gaza, And groups of Arab citizens of Israel attacked Jews, og det var grupper med arabiske borgere som angrep jøder. and then groups of Jews attacked Arab citizens. Og jødiske grupper angrep arabere. And so that goodwill of the COVID period disappeared. Så den gode viljen som eksisterte i covid-perioden, den bare forsvant. But because Israeli life is like a roller coaster, Men roller coaster. roller coaster. Ja, ettersom det jødiske livet er som en berg-og-dal-bane. 2 weeks after the end of the Gaza war and these terrible riots, Og så var det 2 uker etter Gaza-opprøret og volden.
we had a new government in Israel så fikk vi en ny regjering i Israel, with an Arab party participating. der det var et arabisk parti som deltok i regjeringen. The first time in Israel's history. Det var første gang i israelsk historie. We've had individual Arabs who were members of cabinets in Israel, Vi hadde arabere som var medlemmer i regjeringen i Israel. but never a party, an Arab party that was part Ja, of the vi har hatt government. arabiske deltakere i regjeringen før, men aldri et parti. And the reason for that Og grunnen til dette is because the Jews didn't trust the loyalty of the Arab parliament members. det var fordi at Israel ikke hadde stolte på medlemmene i det arabiske partiet. And the Arab politicians didn't want to be part of a Zionist government. Og arabiske politikere de ønska ikke å være medlemmer av A Zionist government. sionistisk regjering. And so for 72 years of Israel's history, 73 years, Og i 73 år i israelsk historie we had no Arab parties in government så hadde vi aldri noe arabisk parti i regjeringen. until this year. Inntil dette året. And so it has been really a crazy year Så det har vært et ganske vilt år for Arab and Jewish relations in i Israel. forholdet mellom jøder og arabere. What happened in this year with this new government Og det som skjedde i dette året med den nye regjeringen, is that we showed that it's possible. så viste vi at det er mulig. And it was even more surprising because Det var enda mer overraskende, because the Arab party that agreed to join the government fordi det arabiske partiet som gikk inn i regjeringen, was the Islamist party. var et islamsk parti. The party that was affiliated in the past with the radical Muslim Brotherhood. Det var et parti som tidligere var forbundet med den arabiske brorskapet. The Muslim Det Brotherhood. muslimske brorskapet, ja. And what made this really so shocking Og det som gjorde det så sjokkerende, is that this was the party that agreed to coexist with the Jews. det var at det var dette partiet som ble enige om å gå i sammen med To coexist. Ja, To work together. Work og together. jobbe sammen med de jødiske partiene. And this makes no sense. Og dette henger ikke sammen. It's not rational. Det er ikke rasjonelt. But in Israel, nothing is really rational. Men i Israel så er det i grunnen ingenting som er rasjonelt. And what is even more irrational, not rational, Og det som er enda mer irrasjonelt, is that it worked. det er at det faktisk virker. And this party, this extremist Islamist party, Og dette ekstremistiske islamske partiet, which used to be close to Hamas, som sto veldig nær Hamas, this year announced that it accepts Israel as a Jewish state. de aksepterte faktisk dette året at de aksepterte Israel som en jødisk stat. The first Arab party to accept Israel as a Det Jewish første state. arabiske partiet som aksepterer Israel som en jødisk stat. And in exchange for that, Og som en exchange, Sorry. I think you all know English, yes? Som en byttehandel for dette. Yes. Does anyone need the translation here? Some people need it. Okay. Yeah, great. Okay. So it's just slow. So the situation was that when the Arab party agreed to be part of the coalition, Så når det arabiske partiet ble enige om å gå inn i denne koalisjonen, the Jewish government gave the Arab party
equal budgets. Så ga den israelske regjeringen dette partiet ja, hva skal man si? Samme støtte. Ja, de ga partiet sin støtte, Because they were sitting at the table together. for de satt ved samme bord. And part of the problem all these years for the Arab citizens of Israel Og som en del av problemet for de arabiske borgerne, is that they weren't sitting at the government table. det er at de ikke hadde vært ved regjeringsbordet. And when you're not at the table for all those years, Når du ikke sitter ved samme bord gjennom alle disse år, you're not going to have access to equal budgets. så har du ikke tilgang til like forhold. So this government was really the first time that we showed what Israel can look like as a Jewish and democratic state. Og slik fikk vi vist hva Israel kan se ut som en demokratisk stat. The key to bringing Israel's Arab minority into the mainstream Nøkkelen var å bringe den arabiske minoriteten inn i hovedstrømmen. is a deal, a trade-off. Det er en avtale. We, the Jewish majority, Og med den jødiske majoriteten give the Arab minority their full equality, de ga den arabiske minoriteten full likeverdighet. and the Arab minority Og den arabiske minoriteten accepts the right of the Jewish people to have a state. de aksepterte den jødiske rett til å ha en stat. And that happened this year. Og det skjedde dette året. So this, for me, this was really a fulfillment, Og dette var for meg en oppfylling. because Israel is based on two identities, For Israel er basert på to identiteter. a Jewish state En jødisk stat and a democratic og en state. demokratisk stat. And what that means Og hva det betyr, is that every Jew in the world det er at alle jøder i verden has a place, has a role, a relationship with Israel, det er at alle jøder i verden har et forhold til Israel, even if they're not citizens of Israel. selv om de ikke er borgere i Israel. And every citizen of Israel Og alle borgere i Israel, has a place in Israeli society, de har en plass i det israelske samfunn, whether they are Jews or not. enten de er jøder eller ikke. And this is, I think, a very important point, so let me repeat it. Og det er et veldig viktig poeng, så la meg gjenta det. A Jewish state means En jødisk stat betyr that Israel belongs to every Jew, at Israel tilhører enhver jøde, even if you're not a citizen of selv om du Israel. ikke er en borger av Israel. And a democratic state means Og en demokratisk stat betyr that Israel belongs to every citizen, at Israel hører til enhver borger, even if they're not Jewish. selv om de ikke er jøder. And this government was a model Og denne regjeringen ble en modell for a Jewish and democratic Israel. for en jødisk og demokratisk Israel. Now, we had a big breakthrough this year, Vi hadde et stort gjennombrudd dette året, but we're still living with the trauma of the riots from last year. men vi lever stadig med traumene av opprøret det siste året. There is deep mistrust between Israeli Arabs and Israeli Jews. Det er en stor mistillit mellom israelske arabere og jødene. And one of the most dangerous things Well, I know that's the fa- happening in Israel, Noe av det farligste som skjer i Israel, and I'm speaking internally, inside Israel, og da snakker jeg om det som er internt i Israel, is the rise of a racist party, det er at det vokser fram et rasistisk parti which Netanyahu, who is now the head of the opposition, som der Netanyahu, som nå er leder for opposisjonen, has embraced. han har omfavnet det. If Netanyahu comes back to power, Hvis han kommer tilbake til makta, which I don't
want to see. som jeg ikke ønsker å se, This racist party will be part of his government. så vil dette rasistiske partiet bli en del av regjeringen. We have never had a racist party Vi in har an aldri, Israeli vi har government. aldri hatt et rasistisk parti i Israels regjering. And so if Netanyahu's coalition wins the So- election, Så hvis Netanyahu sin koalisjon vinner valget, and we have an election in November, vi skal ha et valg i november, instead of having a democratic and Jewish government like we have now, så i stedet for å ha et demokratisk og jødisk parlament som vi har nå, we're going to have a government that depends on a racist party. så har vi en regjering som vil være avhengig av et rasistisk parti. And this is going to make it very, very difficult for Israel's image in the world. Og det vil gjøre det veldig vanskelig for den israelske utseendet for verden. And so this election that we're now coming to in So- Israel Så dette valget som vi nå får i Israel, is about two different visions for Israel. det har med to forskjellige visjoner i Israel å gjøre. One is represented by this government, En er representert ved denne regjeringen, which is an Israel that is a Jewish state and a democratic state. som er et Israel som er både jødisk og demokratisk. And the second is an Israel that is a Jewish state, but less and less democratic. Og den andre visjonen er et Israel som er både jødisk, men mindre og mindre demokratisk. And depending which side wins in the election Og avhengig av hvilken side som vinner valget, will decide whether this year of progress that we made will continue or stop. det vil avgjøre hva slags, om det vil bli framgang på den linja vi har hatt, eller om dette vil stoppe opp. So now let me turn to the even more difficult question Så la meg nå gå inn på det enda vanskeligere spørsmålet. of the Palestinian situation in the West Bank. Og det gjelder den palestinske situasjonen på Vestbredden. So a few years ago, I published a book Og noen få år siden så ga jeg ut ei bok called Letters to My Palestinian Neighbor. som heter 'Brev til min palestinske nabo'. And I wrote this book Og jeg skrev denne boka to an imaginary neighbor til en innbilt nabo in a Palestinian village on the next hill across from where I live. som bor i en palestinsk by på bakketoppen rett ved der jeg bor. I live in a Jerusalem neighborhood called French Hill. Jeg bor i i en del av Jerusalem som kalles den franske Hill. bakken eller haugen. And we live at the very edge, in the last row of houses. Og vi bor i den siste husrekkja, We live at the end of Jerusalem. helt på utkanten av Jerusalem. From our porch, we can see the Dead Sea, Og fra vår plass så kan vi se Dødehavet. the hills of Jordan, Vi kan se fjellene i Jordan. and before that, the West Bank. Og framfor der igjen Vestbredden. And separating my neighborhood from the West Bank Og det som skiller mitt nabolag fra Vestbredden, is the security wall. det er muren. And so I wrote this book to a Palestinian neighbor on the next hill Så jeg skrev denne boka til en palestinsk nabo på neste bakketopp, who I don't know. som jeg ikke kjenner. And it was, "Dear neighbor, Og det var en kjær nabo. I call you neighbor because I don't know your name, Jeg kaller deg nabo, for jeg kjenner ikke til navnet ditt. but I can see the lights from your home, Men jeg kan se lyset fra heimen din, and you can see the lights in my home. og du kan se lyset i min heim. And sometimes late at night, Og så sent på kvelden, it's so quiet we can almost hear each other breathing. og sent på kvelden så kan vi faktisk, så er det så stille at vi faktisk kan høre at vi puster. And so we have this intimacy, Så vi hadde denne intimiteten.
but we also live in totally different worlds. Men vi lever i fullstendig forskjellige verden. And we don't know each other. Og vi kjenner ikke en annen. So I wrote this book. Så jeg skrev denne boka. And Sarah called it a letter in a bottle that I threw over the wall. Og Sara hun kalte dette et brev i et flaskepost som jeg heiv over muren. And I wrote this book because I wanted to know the names of my neighbors. Og jeg skrev denne boka fordi jeg ville gjerne få vite navnet på naboen min. And I wanted to tell them what it's like to experience our conflict as an Israeli. Og jeg skrev fordi jeg ville gjerne vite mer om denne konflikten som eksisterer mellom deg og oss i Israel. The book was translated into Arabic Og boka ble omsatt til arabisk before Norwegian. før den kom på norsk. And we put it on the internet for free downloading in Arabic. Og vi la den ut på internett slik at folk kunne laste den ned gratis. And I invited Palestinians and anyone who reads Arabic to download the book. Og jeg inviterte palestinerne og alle som kan arabisk til å laste ned boka. And thousands of people have downloaded the book in Arabic. Og tusenvis har lastet ned boka. And I received hundreds of letters, emails, response. Og jeg har fått hundrevis av brev som responderer på denne boka. And I had two goals in writing this book. Og jeg hadde to mål med å skrive boka. The first was to try to break this distance between Israelis and Palestinians. Et mål var å bryte ned distansen mellom jøder og palestinere. And the freeze that exists on the top among the leaders. Og denne frosne tilstanden som eksisterer på toppen med lederne våre. And to try to create a conversation Og prøve å skape en samtale about each side's narratives. om begge sider sin fortelling eller narrativ. And I wanted to explain to Palestinians Og jeg ville forklare til palestinerne who the Jewish people are, hvem jødefolket er, why we came home, hvorfor vi kom hjem, why we believe that land is our home, hvorfor vi tror at dette landet er vår hjem, a land that we share with another people. et land som vi deler med et annet folk, And how might we begin to think about ending this conflict? og hvordan vi kan komme til å få slutt på denne konflikten. And I invited Palestinians to write to me Og jeg inviterte palestinere til å skrive til meg with their people's narrative. om sitt folks narrativ eller fortelling. Not because I think that I'm going to convince them or they're going to convince me, Ikke det at jeg tror at jeg kan overbevise deg, eller at de kan overbevise meg, but because we need to model men fordi vi trenger å få til en modell, a respectful disagreement en respekt for at vi er uenige about our opposite stories. omkring våre motsetningsfylte fortellinger. Palestinians and Israelis don't agree on anything. Palestinere og israelitter de er ikke enige om noe. We don't agree who killed the children in Gaza 2 weeks ago, Vi er ikke enige om hvem som drepte barna i Gaza for 2 uker siden. Palestinians say it was an Israeli rocket, Palestinerne sier at det var en israelsk rakett, and we say it was a Palestinian rocket that fell short. og vi sier at det var en palestinsk rakett som rammet feil. A few months ago, a Palestinian journalist was killed. Og noen måneder siden så var det en palestinsk journalist som ble drept. You may have heard the story. Og sikkert hørt den historien. Palestinians immediately said the first day that, yes, Palestinerne sa med en gang første dagen that it was Israel that assassinated this journalist. at det var israelitterne som myrdet denne journalisten. And we said Og vi sier there was a
gunfight between Palestinians and Israelis. At det var en skuddveksling mellom palestinere og israelitter. The journalist was killed in the crossfire. Og journalisten ble drept i krysselden. It could have been by mistake. Det kan ha skjedd ved en feiltagelse. An Israeli soldier. Ved en israelsk soldat. It could have been by mistake a Palestinian gunman. Og det kunne ha vært et feiltag ved en palestinsk soldat. And so we don't agree on anything. Så vi blir ikke enige om noe. We don't agree on what happened a few weeks ago. Vi blir ikke enige om hva som skjedde noen få uker siden. And we certainly don't agree what happened around the creation of Israel. Og vi er ganske visst ikke enige om hvordan Israel oppstod. Which side is responsible Hva slags side som har ansvaret for the tragedy of the Palestinian refugees? for tragedien med de palestinske flyktningene. Palestinians, of course, say we're responsible. Palestinerne sier vi israelitter er ansvarlige. And we say if you hadn't attacked Israel, this wouldn't have happened. Og vi sier at hvis dere ikke hadde angrepet Israel, så ville ikke dette ha skjedd. But neither the Israeli narrative or the Palestinian narrative Og hverken det israelske fortellingen eller det palestinske fortellingen, is going away. den forsvinner ikke. They're here permanently. Den er her permanent. Just as both peoples are not going away, Akkurat så på samme måten som at ingen av folka heller forsvinner, the two narratives are not going away. så vil ikke narrativene heller forsvinne. These are both very strong Det stories. er veldig sterke historier. And so I feel as an Israeli a need Så jeg føler som en israelitt et behov to start having a different kind of conversation with my at vi neighbors. trenger en annen slags samtale mellom oss. For many years, I was involved in the debates. I mange år så tok jeg del i debatter. I was like a gladiator with words, Jeg var som en gladiator med ord. writing newspaper opinion pieces, Jeg skrev i aviser, som meningsutveksling i aviser. and at war, in a war of words with the Palestinians. Og det var en ordkrig med palestinerne. And I was hoping in this book Jeg håpte med denne boka to tell to tell the story, the same story, but in a different way. å fortelle den historien, men på en annen måte. Not as part of a war, Ikke som del av en krig, but a conversation. men som en samtale. And so in the edition the book that came out, the first edition of the book that came out, Og ved den første utgivelsen av boka, only had my letters. den hadde bare mine brev. The second edition Men den andre utgaven, included Palestinian den responses. hadde også med den palestinske responsen. About 50 pages of the book at the end are all from Palestinians. Og de 50 siste sidene i boka kommer fra palestinerne. And this is the edition that you have in Norway. Og det er denne utgaven dere har her i Norge. And so in the same book, Så i samme boka you have the Israeli narrative, så har du den israelske which fortellingen I'm writing, som jeg skriver, and then you have the Palestinian narrative. og så har du den palestinske fortellingen. The difficult decision that I had to make Og det var en vanskelig avgjørelse jeg måtte ta. was whether I should end the book with the Palestinian letters. Det var om jeg skulle avslutte boka med de palestinske brevene. And the reason this was difficult Grunnen til at dette var vanskelig, is because I wrote this book to defend the Israeli narrative, det var fordi jeg skrev boka for å forsvare den israelske fortellingen. and I didn't want to give the Palestinian narrative the last word. Og jeg ville ikke at palestinerne skulle ha det siste ordet. In the end, I decided to give them the last word. Men så bestemte jeg meg for at de skulle få det siste ordet. First of all, because I wanted to honor the courage Fordi jeg først og fremst ønsket å ære motet of the Palestinians who wrote to me, til de palestinerne som skrev til meg. and also to send them a message
og for å gi dem et budskap. that I'm serious about a different kind of conversation. Sorry. That I'm serious about having a better Ja, conversation. fordi jeg tar på alvor at vi må få til en bedre samtale. And I think that here in Norway, you have a more civilized political discourse than in many other parts of the world today. Og jeg tror jo at her i Norge så har dere en mer sivilisert politiske diskusjon, samtale, enn mange andre plasser i verden. I hope so. Jeg håper iallfall det. In the United States, where I grew up, Og i USA, der jeg vokste opp, the two parties, the Democrats and the Republicans, så er de to partiene, demokratene og republikanerne, are at war. de er i krig. And this is true, I think, for much of politics around the world today. Og det er sikkert sant i mye av politikken rundt omkring i verden i dag. And obviously so between Israel and the Palestinians. Åpenbart slik mellom Israel og palestinerne. And so my hope was that we could model a different kind of debate. Så jeg håpte at vi kunne få til en annen slags debatt. Now, very often when I speak about this book, Og ofte når jeg snakker om denne boka, I'm asked the question, did this experience change your mind? så får jeg spørsmålet fikk denne erfaringen deg til å endre mening? Is there some new idea that my new Palestinian friends convinced me about that I hadn't thought about before? Var det noe som de palestinske vennene fikk meg til å tenke annerledes om? And the truthful answer is no. Det sanne svaret er nei. I've lived in Israel for 40 years. Jeg har bodd i Israel i 40 år. This month is my 40th anniversary. Denne måneden, da har jeg 40-årsjubileum. And so I've heard all the arguments for many years. Så jeg har hørt alle argumentene i mange år. And I've experienced this conflict in different ways. Jeg har erfart denne konflikten på mange forskjellige måter. I worked for many years as a journalist. Jeg arbeidet i mange år som journalist. And a journalist is supposed to be balanced Og en journalist, han skal være balansert and listen to both voices, both sides. og høre på begge sidene. I've also experienced this conflict as a soldier, Jeg har også erfart denne konflikten som en soldat, where I chose a side. der jeg valgte side. And finally, I've been experiencing this conflict as a reconciliation activist. Og så har jeg også erfart konflikten som en forenende, eller forsoningsaktivist. And so, after all these years, it's very hard to hear a new argument that will change the way I think about this conflict. Og derfor så er det, etter mange år, så er det har jeg vanskelig for å få høre et argument som vil endre min oppfatning. My Zionist opinions and loyalties are strong. Min sionistiske lojalitet og oppfatning er sterk. I believe that Israel tried to make peace, Jeg tror at Israel prøvde å få til fred, and the Palestinian leadership said no, no, no. og palestinske ledere de sa nei, nei, nei. I believe, though, that we need to keep trying Og jeg tror at vi allikevel må prøve and not be building settlements, og, not to build settlements, og ikke bygge nybyggerstrøk. because that will make it much harder for a two-state solution to happen. For det vil gjøre det enda vanskeligere å få til en tostatsløsning. But I have to tell you honestly Men jeg må si helt ærlig, that even if we did all of that selv om vi gjorde alt dette, and really tried again to reach out and make peace og prøve å strekke ut hånda igjen for å få til fred, and stop building settlements, og stoppe og nybyggerfelt, I don't think it would matter, så tror jeg ikke det har noen betydning. because the Palestinian leadership is not ready for a deal. For det palestinske lederskapet er ikke klar til en slik avtale.
But that doesn't absolve Israel Men, to absolve. sorry. It doesn't free us Men det gjør ikke Israel, fritar ikke Israel from the responsibility fra ansvaret to keep trying to make peace. til å prøve å få til fred. And so those are my opinions. That's my position. Dette er min mening og min posisjon. It's very much the position of the camp in Israel that we call the center. Det er i stor grad det standpunktet som sentrum i Israel har. And Israel today is not divided anymore Og Israel i dag er ikke så oppsplittet mer between the right and the left. mellom høyre og venstre. That's an old story about Israel. Det er en gammel historie om Israel. Today, Israel is divided between right and center. I dag er Israel delt mellom høyre og sentrum. The prime minister today in Israel, Yair Lapid, is not from the left, he's from the center. Statsministeren i Israel i dag er ikke fra venstre, men fra sentrum. And the position of the center, which is my camp, Og standpunktet til sentrum, som er min leir, is that we want a two-state solution. det er at vi ønsker en tostatsløsning. Israel needs a two-state solution. Israel trenger en tostatsløsning. And we need a two-state solution to keep Israel as a Jewish majority and democratic state. Vi trenger en tostatsløsning for å opprettholde Israel som en majoritetsstat. And so one side of me as a centrist, one side, Og en side i meg som en sentrumsperson, agrees with the left. jeg kan være enig med venstre, But I have another side. men jeg har en annen side også. And the other side of a centrist Og en annen side ved en som er i sentrum, agrees with the Israeli right. den er enig med det israelske høyre. That we can't trust the Palestinian movement. At vi ikke kan stole på den palestinske rørslå. Because if we were to withdraw from the West Bank tomorrow, For hvis vi skulle trekke oss tilbake fra Vestbredden i morgen, what exists in Gaza will come to the West Bank. så vil det som finnes i Gaza i dag komme til Vestbredden. And then Israel will have on all of its borders Så da vil Israel ha på alle sine grenser, enemies who are trying to destroy us. de vil ha fiender som vil prøve å ødelegge oss. And so what do I do if one part of me says we must have a Palestinian state, Så hva gjør vi når en side i meg sier at vi må ha en palestinsk stat, but another side of me says we can't have a Palestinian state? og den andre siden i meg sier vi kan ikke ha en palestinsk stat. I need a Palestinian state. Jeg trenger en palestinsk stat. The occupation is terrible for Israel Okkupasjonen er forferdelig for Israel. for moral reasons, For morality, moralske grunner, political reasons, politiske grunner, Israel's place in the world, og Israels plass i verden, the demographic balance, the balance of populations og den demokratiske balansen i folket between Arabs and Jews. mellom arabere og jøder. For all those reasons, På grunn av alt dette I must have a Palestinian state. så må jeg ha en palestinsk stat. But for security reasons, Men for trygghetsgrunner I can't Så have a kan jeg ikke. Palestinian state. And so the center of the centrist camp og sentrum i den senterleiren, feels stuck den kjenner seg helt fanget between its left-wing side and its right-wing side. mellom den venstre siden og høyre siden. And I think that that's really the dilemma for Israel today. Og det er nok også dilemmaet for Israel i dag. When I said earlier that everything to do with Israel is complicated, Når jeg sa tidligere at alt med Israel er komplisert, this is also what I meant. så er det dette jeg mente. There's no country in the world Det er ikke noe land i verden that faces these kinds of dilemmas. som har slike dilemmaer. And so my ideas about this conflict Så mine tanker om denne konflikten were very clear
even before I wrote this book. De var ganske klare ennå til før jeg skrev boka. But my ideas have not changed, Men tankene mine har ikke endret seg. but I've changed. Men jeg har endret meg. I began meeting Palestinians who wrote to me, Jeg begynte å møte palestinere som skrev til meg. and listening to their despair Og jeg lyttet til deres desperasjon. made it impossible for me not to think about what's happening on their side. Og da gjorde det umulig for meg å ikke tenke på det som skjedde på deres side. I didn't agree with their narrative, Jeg ble ikke enig med deres fortelling. but I feel their urgency and their desperation. I feel their desperation. Men jeg kjenner på hvordan desperate de er. And I mentioned to you earlier that the wall exists outside of my home. Og jeg nevnte at denne sikkerhetsmuren den er like utenfor heimen min. Now that wall, I believe, is necessary. Og jeg tror at den er nødvendig. That wall stopped the suicide bombings in Israel. Denne muren stoppte selvmordsbombingen i Israel. But the impact that it's had on my Palestinian neighbors Men den påvirkning som det hadde på de palestinske naboene mine, is devastating. den er ødeleggende. And so again, I feel this sense of being torn. On the one hand, I feel a sense of being torn. Ja, jeg kjenner på at jeg er reven mellom On the one hand, I support the wall. det er på den ene siden å støtte muren. We must have the wall Vi må ha for muren security reasons. på grunn av tryggheten. But I also know the impact of this wall on my new Palestinian friends. Men jeg kjenner også på den påvirkningen som denne muren har på mine palestinske naboer. And writing this book Og ved å skrive denne boka, and encountering Palestinians og ved å møte palestinere, has forced me to see, det har tvinget meg til å se. to look at the next hill. Og se bort på denne bakken bortenfor, eller høyden bortenfor. And if there's going to be any chance for peace, Og hvis det skal bli noen sjanse til fred, each side is going to have to start seeing each other. så må begge sider begynne å se på en annen. Because right now, we don't see each other. For slik som det er nå, så ser vi ikke på en annen. And when I wrote this book, Og når jeg skrev denne boka, I didn't have any fantasies så hadde jeg ikke noen fantasier about bringing peace. om å få til fred. I'm just a writer. Jeg er bare en skribent. Even the diplomats in Oslo didn't bring peace. Til og med diplomatene i Oslo, de brakte ikke fred. And so I knew that this was really just a very small, symbolic effort. Så jeg visste i grunnen at dette var i grunnen et lite symbolsk forsøk. But my job as a writer is to deal with words. Men min jobb som skribent er å ha med ord å gjøre, bruke ord, To try to create a language og prøve å skape et språk for Palestinians and Israelis to speak to each other. Slik at palestinere og israelitter kan snakke med en annen. And I hope that this book did that. Og jeg håper at boka gjorde dette. So I'll end with hope, with what gives me hope. Og jeg vil avslutte med det som gir meg håp. The truth is Sannheten er that peace between the Palestinians and the Israelis is very far away. det er at det å få til fred mellom israelitter og palestinere, det ligger langt borte For many reasons. på grunn av mange ting. And to some extent, both sides are to blame. Og til en viss utstrekning så kan vi legge skylda på begge sider. Though Israel did try at different times to make peace, and again, the Palestinians said no. Og selv om israelitterne har prøvd mange ganger å få til fred, og palestinerne sa nei,
But the good news is Men de gode nyhetene that the Arab world is changing. det er at den arabiske verden i forandring. I don't see change yet among the Palestinians, not at all. Jeg Not ser at all. ikke noen forandring blant palestinerne, ikke i det hele tatt. But we're seeing changes in the Arab world Men vi ser endringer i den arabiske verden that were unimaginable a few years ago. som var utenkelige bare for noen få år siden. Israel had peace with Egypt and Jordan for many years, Israel har hatt fred med Egypt og Jordan i mange år. but it wasn't real peace. Men det var ikke virkelig fred. If Egyptian and Jordanian citizens Egyptiske og jordanske borgere were not allowed by their own governments to visit Israel, de hadde ikke tillatelse fra regjeringene sine til å besøke Israel. they could go to jail for visiting De Israel. kunne komme i fengsel hvis de besøkte Israel. The worst anti-Semitism in the Arab world Den verste antisemittismen i den arabiske verden was from our partners from Jordan and Egypt. The worst. den var fra Jordan og Egypt. And so we didn't experience real peace ever Så vi har aldri opplevd skikkelig fred until the Abraham Accords. før Abrahamsavtalene. This is the first time in the history of this conflict Det er den første gang i historien i denne konflikten where we have a model der vi har en modell of normalization til normalisering between Arabs and Israelis. mellom arabere og israelitter. And there's an irony here Og det er en ironi i dette. because I feel as an Israeli Så jeg føler som en israelsk borger that I'm more accepted today at jeg er mer akseptert i dag in parts of the Arab world i deler av den arabiske verden than I am in parts of the West. enn jeg er i deler av Vesten. It's a very strange moment for En an Israeli. merkelig tid. I can go to the Gulf states. Jeg kan gå til I Gulfstatene. can even go to Saudi Arabia. Jeg kan reise til Saudi-Arabia til og med. 50 years ago, after the Yom Kippur War, 50 år etter Yom Kippur-krigen, the Arab oil countries, så the Arab countries that produce oil, så gjorde de arabiske oljelandene imposed the oil boycott against the world. Ja, da lagde de en oljeboikott for hele verden. Any country that had relations with Israel. I alle fall med alle land som hadde relasjon til Israel. So the Gulf states and Saudi Arabia were Israel's most dangerous enemies. Så Golfstatene og Saudi-Arabia var Israels verste fiender. Today, they're our closest allies. Men i dag så er de nærmeste allierte. And another irony Og en annen ironi, is that 50 years ago, Iran was our closest ally. for 50 år siden så var faktisk Iran And deres nærmeste allierte. And today, you know the rest of the sentence. Men i dag, dere kjenner resten av historien. And so we're living at a time of very quick changes. Så vi lever i en tid med veldig raske forandringer. And when I think of the Palestinian situation, Og når jeg tenker på den palestinske situasjonen, which right now is stuck, som akkurat nå står helt fast, the way in which I believe we can begin to make some progress så er måten jeg tror vi kan få litt framgang på, is by thinking of a regional solution. det er å tenke på at vi kan få til en regional løsning. There will be no peace in negotiations between Israel and the Palestinians. Det vil ikke være noen fredsforhandlinger mellom palestinerne og Israel. And the international community will not bring peace. Og det internasjonale samfunn vil ikke gi fred. Only the Middle East can bring peace. Bare Midtøsten kan gi fred. The whole region. Hele regionen. This is a conflict that is not just between Israel and the Palestinians. Dette er ikke en konflikt som bare er mellom palestinerne og Israel. When I think of this conflict as an Israeli, Når jeg tenker på denne konflikten som en israelitt, I have almost two screens in my head. så har jeg på en måte to skjermer i hodet mitt. One side
is Israel and the Palestinians. En side Israel og palestinerne. Israel has all the power. Israel har all makt, The Palestinians have no power. og palestinerne har ingen makt. Israel is Goliath, and the Palestinians are David. Og Israel Goliat, og palestinerne David. On the other side of the screen På den andre skjermen is Israel and the whole Arab and Muslim world. så det Israel og hele den arabiske muslimske verden. And there, Israel is David, Og der Israel David, and the region is Goliath. og regionen Goliat. When outsiders look at our conflict, our situation, Når utenforstående ser på vår konflikt, all they see is Israel and the Palestinians. så alt de ser det Israel og palestinerne. That's what you see on your television Det screen. det du ser på TV. But what I see Men is not only that, men det jeg ser ikke bare det. I see the other screen. Jeg ser også den andre skjermen. I see on my borders Jeg ser på grensene våre, Iranian soldiers in Syria, så ser jeg iranske soldater i Syria, Hezbollah, Hamas, all around. Hezbollah og Hamas står rundt oss. I see Iran all around me. Jeg ser Iran helt rundt meg. And so if it was only Israel and the Palestinians, if that was the whole conflict, Så hvis det bare dreide seg om Israel og palestinerne, from an Israeli point of view, we could have solved this a long time så ago. kunne vi ha løst dette fra et israelsk standpunkt. But the conflict is much bigger. Men konflikten mye større. And when I think about solving the Palestinian conflict, Og når jeg tenker på hvordan vi skal løse den palestinske konflikten, it has to be in the context så må det stå i sammenheng of the whole region. med hele regionen. And for the first time, Og for første gang that seems possible to me. så ser det faktisk slik ut at det er mulig. So let me end with a personal observation. Så la meg avslutte med en personlig observasjon. I mentioned earlier that this is my 40th anniversary when Sarah and I moved to Israel. Jeg nevnte tidligere at dette er det året vi jubilerer, meg og Sara, med å komme til Israel. And we moved in August 1982, Vi flyttet i august 1982, which was a very difficult time in Israel. som var en vanskelig tid i Israel. It was the beginning of the first Lebanon War, Det var begynnelsen av den første Libanon-krigen. the first and only war that Israel ever lost. Den første og eneste krigen som Israel tapte. Israel was divided. Israel var delt. Half of Israel supported the war, half of Israel opposed the war. Halve Israel støttet krigen, og halve Israel motsatte seg krigen. We never had that situation before, Vi hadde aldri hatt slik en situasjon før, and we never had it since. og vi har ikke hatt det senere heller. Whenever Israel is forced to go to war, the country now is united. Hver gang Israel må gå til krig, så er landet forent. But that was not the situation when Sarah and I got off the plane at Ben Gurion Airport and moved to Israel. Men det var ikke situasjonen når Sara og jeg gikk av flyet på Ben Gurion flyplassen og kom inn tilbake til Israel. We entered a country that was tearing itself apart. Vi kom inn i et land som rev seg selv i stykker. And not only about the war. Ikke bare når det gjaldt krigen. Jews from European backgrounds and Jews from Middle Eastern backgrounds were also almost at war with each other. Jøder fra europeisk bakgrunn og jøder fra østlig bakgrunn var også i konflikt med hverandre. Israel had 300 to 400% inflation. Da hadde Israel 300-400% inflasjon. You would get paid and you had to run to spend your check. Du fikk lønn, og så måtte du springe for å bruke den lønnsslippen. That was the Israel that I joined in Det 1982. var Israel som jeg kom til i 1982. If you would have asked me then, what do I think Israel is going to look like in 40 years? Hvis du hadde spurt meg da hvordan jeg trodde Israel ville se ut om 40 år, It was not this successful Israel. så var det ikke dette suksessfulle Israel. And so I'm an optimist. Så jeg er en optimist. And I'm even an optimist
about our future relations with the Jeg er Palestinians. til og med optimist når det gjelder relasjonen i fremtiden med palestinerne. That doesn't mean it's going to be good in the next years, Det betyr ikke at det blir bra i løpet av de neste årene. because the Israeli roller coaster is moving. For den israelske berg-og-dal-banen, den er i stadig bevegelse. We could find ourselves in a war with Iran, with Hezbollah, We can- Hamas, Vi kan fort befinne oss i krig med Iran, Hizbollah og Hamas. or maybe even at the same time find ourselves in making peace with Saudi Arabia. Eller at vi faktisk kan også på samme tid få fred med Saudi-Arabia. And that's Israel, Og det er Israel. extremes. Ekstremiteter. And that's really part of the difficulty of living in Israel, Og det er en del av det vanskelige med å leve i Israel. part of the challenge, Det er en del av utfordringen, but also part of the privilege men også en del av privilegiet. of being part of the Israeli story. Og å være en del av den israelske historien. So thank you, and let's open for questions. Ja, takk skal dere ha, og dere er åpne for spørsmål. Thank you.